tilbake. Det skal vi si andre kamper i avdeling 2 som går. Skal ta med oss kontringsmulighet for Dale. Nesten vi alene får en avslutning der. Har et høyt toppnivå. Gjør en kjempebrøler der. Heldig der treff. Forstått en innfra mål, og der en god mulighet for Hugelvik. Og den tilbake Sveinsson. Tidlig innlegg. Ser etter Leine. Nesten for Håkon Leine. Fint spill fra treff nå. Flott gjort av Polsø. Flott passning via Kamel. Drar seg innover. Får straffesparket der. Tar tre steg tilbake igjen. Setter den i nota. Det står med hjørnesparket nå. Slår den inn fra mål. Vist USA til Kamel. Får avslutta en gang. Oppløst fra Dale, gir treffemuligheten, og den tar den bare. Brogo Larsen som holdt på å kløne det til. Og der sitter skåringa. Bortelaget Hød. Det er kontringsmulighet. 4-2 nå. Flott opp langs høyresida. Inn i 16. Alene med Brogo Larsen. Dale får det ikke. Bolsø setter på fart. Vender den ut mot høyre. Via Kjørsvik. Han fyrer løs. Sami Kamel kan sette den. Håpløs. Men får muligheten der, Brattvåg. Flott treff. Spill. For ei skåring! Nummer 7. Simen Bekk tar den på halvvolley. Setter den klistra i vinkelen. 4-1 til treff. Og der sitter han. Hele 5-1 til Brattvåg. Nok en gang en av kampens beste tomålsskårere. Nummer 14, Polsø. Nok en avslutning. På hvert fall nesten skåring. Skal vi se. Får noen sjanser, og der sitter han endelig.